Mikkel, meld deg på med vinkel. Kom med. Ja. Bra gjort, Mathias. Strålende. Fortsatt kant gjennom. Bra, Daniel. En mot en! Bra, Hanstad. Godt gjort. Strålende, Jakob! Bra, gutta! Ærlig spill, gutta! Bra, Mathias! Kjør ut! Hanstad, bredde! Ja. Vis oss, gutta! Vis oss flere spillalternativer! Bra, løs spillet! Ja, løs det opp! Kom igjen! Vinn igjen! Mye bedre! Kom igjen! Rolig! Mathias, vise! Bra, Even! Veldig på deg! Bra jobb, boys! Strålende kombinasjonsspill! Bra! Vinn igjen! Se opp! Oliver! Så må vi trykke ut! Gutta, vi henger på mye! Bra jobb, Aslan! Møte! Oliver er der! Bra, Even! Strålende Mikkel! Og så tror jeg... Hanstad, kom litt inn! Hanstad, kom! Med frim! Bra, vær still bare, Mathias! Ja, Mikkel, godt jo. Få. Bra gjort, Jakob! Min barn, kom igjen, mitt barnet! Bra, Daniel! Kom igjen, de! Bra, Mathias, bra, Mikkel! Folk i felt igjen! Even! Kom igjen! Yes! Herlig, gutta! Bra, Philip! Kom igjen, Eivind! Vinkel på midtbanen! Bra, Mats!
Gå, Brynner! Herlig!